Det jeg tenkte å gjøre i dag, det var å gå gjennom det vi gjorde i går. Vi skulle altså lage et regnskap. Og vi vil ha med sånne skatteposter, de skal fylles inn i et sånt skjema i forbindelse med selvangivelsen. Så vi har utgifter og inntekter som er fordelt på sånne poster. Og her er en tabell som vi bruker i Turbo-forlaget. Det vi har gjort da er å ta dette typiske utgifter vi har. Pakking av bøker, kjøp av kart, salg av bøker, kjøring, transport, ferge, trykking av bøker, frakt, forsikring og så videre. Det er klart at det her er litt tilpasset hver enkelt bedrift. Så har vi fortalt om vi har ingen lav, middels eller høy moms. Vi har brukt ord her da for å ha prosenten et annet sted. Fordelig at vi slipper å rette mer enn ett sted når regjeringen finner på å endre momsprosenten. Dette er skattnummer, så pakking det er en lønn, og altså post 5000. Disse postene her finner du på nett av skattemyndighetene. Sånn her, porto er kontor, kjøp av bøker også fører vi på kontor, kopiering fører vi på kontor, kontormateriell selvfølgelig på kontor, og så videre. Så vi bruker den kontor mye. Verktøy, inventar, programvare for eksempel, fører vi der hvis vi kjøper det, og så videre. Så har vi tre typer moms, høy, lav, middels, og har ikke laget prosentsats i denne tabellen her, som sagt, for da slipper vi endre mer enn ett sted, så vi har en egen MVA-tabell. Utgifter, vi har en utgiftstype, dato, netto, MVA. I praksis vil du selvfølgelig ha en forklaring på hva som er utgift. Altså, du kan jo si det er transport, men du vil jo kanskje forklare at det er ferge fra Molde til Vestnes som er den transporten. Men det lar ikke vi inn her. Så vi skal lage et regnskapsprogram, og det lagde vi i går. Vi skal registrere utgifter fordelt på skatteposter. Vi skal også ta med inntekter. Og da har vi to typer inntekter. Inntekter med moms og inntekter uten moms. Og her er momsen 25% høy. Og så skal vi lage et faktureringsprogram senere. Det skal vi lage kanskje i dag. Sånn ser en regnskapsrapport ut. Jeg viste noe i går. Men her har vi altså fått post 7330, det er salgs- og reklamekostnad. Og her er de utgiftene vi har innenfor det da. Innstikk i tidens krav, plakater og så videre. Forsikringspremie i en ny post kommer her. Summert opp hver post. Dette er netto, dette er MVA. Og det fikser vi i går. Næringsoppgave 1. Jeg bare klippet noe gammelt. Dette må alle næringsdrivende fylle ut. Og her har du lagt inn inntektene og utgiftene. For eksempel har du en post 780 bilkostnader. Og vi er også 780 i vårt program, så vi må da ta summen som programmet sier, og så må vi føre inn her. Reise- og diettkostnader 765 fører vi her, 7330 fører vi her, den salg- og reklamekostnader som vi hadde i sted, kommer inn her. Forsikringspremie her. Så det vi gjør da, er at vi har denne her, og så har vi forsikring, sant? De beløpet der, tar vi og fører inn i skjemaet. Det stemmer ikke, det er de forskjellige årene her. Selvfølgelig kunne vi gjort det automatisk, men det her gjør du en gang i året, og det er ikke noe stor jobb å fylle de tallene over, så vi har valgt å gjøre det manuelt. Så regnskapsprogrammet kommer med utskriften og summen, og så må vi føre summen inn dette næringsskjemaet her. Og inntektene føres inn her, så trekker du utgifter for inntekter, så har du for netto fortjeneste, så du betaler skatter. Ok, det var bakgrunnen. Vi skal se på programmet. Og her har vi noen bakgrunnstabeller. Og det vil du ha i alle datasystem. Og vi må bygge opp de også. Vi har utgiftstyper. Og det var den som viste dere, men vi har forkortet den her. Vi har pakking, ingen moms. Skattnummer 5000 heter lønn. Kart, høy moms. 6995 kontor, boksalg og så videre. Vi trenger å vite om momsen er høy, for det er sånn du driver business, og kjøper du noe til 100 kroner,
så er det 80 kroner netto og 20 kroner moms, og de momsen har du fratrekk for. Så det vi gjør er at når vi selger bøker til bokhandlerne, så legger vi på moms. Da får vi momsinntekter, men så har vi også utgifter, det er momsutgifter, og så har vi inntektene på utgiftene, og det vi står igjen med, det sender vi til skattemyndighetene hvert år. Veldig enkelt, greit system. Så det er merverdiavgift, du betaler avgift på den merverdien du tilfører, men du har altså fratrekk i en ende og inntekter i en annen ende. Så vi må holde orden nøyaktig på hva vi har betalt i moms, så da blir det viktig om vi har betalt 14% moms, 8% moms eller 25% moms. Så kjøper du sagt et kart, det er høy moms, 25%, så de 100 kroner du har betalt for det kartet, skal du igjen 20 kroner, for det er merverdi. Greit, så her er utgiftstypene våre, de ligger her. Og så har vi momstypene. Høy er 25%, middels er 14%, lav er 8%. Så hvis regjeringen endrer momsprosenten, så endrer vi bare her. Ikke noe annet sted. Det er ideen. Egentlig så skal vi, som vi snakket om før, skal ikke du ha noe tall inne i programmet. Men vi jukser litt i gang. Av og til. Så har vi utgifter. De er lagt inn her. Dato, utgiftstype, beløp, netto, MVA. Og det fylte vi ut gjennom dette her registrer utgiftsskjemaet vårt. Dato, velger en utgiftstype, kart, beløp, 100 kroner, lagutgift. Da er den laget. Det her skulle selvfølgelig hatt en tekst da. Vi skulle forklart hva utgiften er. Det er greit å vite at det er kart, men vi bør kanskje si at vi kjøpte kart over Gran Canaria, eller kart over Kristiansund, eller hva det er. Så vi har jo en tekst som forklarer det her. Hvis vi valgte kjøring, så får vi antall kilometer og sats. Så jeg har kjørt 100 kilometer, men bør helst, som sagt, ha en tekst for at jeg forklarer hvor jeg har kjørt. Da vil beløpet bli fylt ut automatisk. Den satsen der, som du påpekte veldig riktig, den jukset jeg til. For den ligger her som en default-verdi. Hva er ulempt med det? Jo, den endres jo hele tiden, og da må noen inn og endre programmet fordi at denne kilometersatsen endrer seg. Så det er en skammelig løsning, så den kan vi fikse allerede. Vi tar vekk den der. Hvor legger vi sats? Jo, vi lager en ny tabell. Create. Table design, og der står det kilometersats, og det er en number, og ja, altså vi kunne bruke currency, men jeg liker ikke det helt, så jeg bruker double, og det er kilometersats for bil med en passasjer. Fordi vi reiser stort sett massasjer, så vi velger å føre inn den. Greit, da lager vi den. Og den heter systemdata, pleier jeg å ha en sånn. OK. Nei. Åpner den, legger inn 4,1. Eller det er vekk sånn komma på den maskinen her. Sånn, yes. Så den systemdata i et stort system, jeg har med det andre vi kan se på denne, inneholder masse forskjellige verdier. Men ideen er, når kilometersatsen endres, så eneste du trenger å gjøre, det er å åpne systemdata og skrive på en ny verdi der. Så slipper du gå inn i programkoden. Men nå har vi et problem. Vi må finne frem denne koden her. Og nå skal vi gjøre det. Vel, vi hadde en event her, for den after update, hvis vi valgte kjøring, så skulle vi gjøre kilometer og sats synlig. Det var ganske rimelig her at hvis vi velger kjøring, så henter vi frem satsen. Så vi må ha her at tekst sats som skrev igjen, så hent systemdata, og så gjør noe smart,
hva kalte den? Jeg husker aldri huske det. Den kalte kilometersats. Det var ikke så veldig vanskelig. Kilometersats. Det her er lurt, skjønner du. Og hadde jeg vært så lur hele tiden, så hadde jeg gjort det her mange ganger. Men jeg lager en funksjon som gir hent systemdata, og så sier jeg hva jeg er interessert i. Ha. Den lager jeg her. Private. Ja, altså, nå har jeg ikke jeg så veldig mange sånne skjemaer her da. Men i praksis vil ikke du kalle den private. Du vil lage den public og legge den i en modul. Kanskje vi skal gjøre det også. Sånn at, fordi at vi skal sikkert bruke den fra flere steder i systemet vårt. Og da må vi gå inn hit, og så må vi si modul. Så det klarer vi her. Public hent systemdata by val felt s string. Public function. Altså, forstår dere poenget? Altså, jeg regner med nå jeg skal bygge et svært system. Jeg er ikke sikker jeg skal gjøre det akkurat her og nå. Men da kan det godt hende jeg trenger den systemdata i andre sammenhenger. Derfor så legger vi en public, så den tilgjengelig for alle moduler jeg måtte finne på å lage dette programmet her. Og, der i systemdata ligger vi ganske mange forskjellige ting da. Vi kunne lagt inn momsen der. Men de vil alltid legge det i en egen tabell. Men du kunne lagt inn de momsprosentene der. Nå er akkurat dette feltet her kilometersatsen dobbelt. Men andre felt kan være string. Så jeg velger å returnere det som en string. Og så heller konvertere. Fordi at i og med at kilometersatsen dobbelt, men noe annet kan være integer, og noen kan være string. Så returnerer string. Hva skal denne gjøre? Jo, den skal gå inn i tabellen systemdata og hente frem det feltet. Nå er det selvfølgelig, vi har bare et felt, men vi kunne ha flere. Vi kunne hatt noe sånn, ja, men det gidder ikke vi legge inn nå. Dim string SQL er string, og jeg vet jeg skal hente frem en verdi, så da trenger jeg et dataset, srecordset, string SQL er lik select. Hva skal vi velge? Jo, vi skal velge felt. Og her er det fantastisk i Skibøy, så du kan legge inn feltverdien der. Det er klart at når dette blir utført, så tar han den feltverdien der, kilometersats, og legger inn i setningen. Så det står egentlig da, select kilometersats from systemdata. Det skal vi se på hva den virker. Og så sier vi set standard, set lik current db.openrecordset string sql, og så vid standard set. Og så går vi ut fra at det er en riktig verdi. Jeg kunne jo lagt noen feilkontroll og sånne ting her, men vi går ut fra at den finnes der. Og så ser vi at hent systemdata er lik. Ja. Hva skal vi kalle den da? For det er jo avhengig av hva vi kalte det feltet, så vi kunne gjøre noe smart. Vi sier her S felt, ha. Og så skriver vi felt her. Vi har bare gitt den et alias. Det er alle de tre feltene det samme? Vent litt, skal vi se. Og så bare, ja. Hva sa tre felt? Felt. Ja, ja, det var kanskje litt dumt å kalle den felt, for det er verdi da, ser vi da. Sånn, så ser vi. Altså, men de andre to feltene er det samme. Ja. Her oppgir jeg kaller denne her med kilometersats. Da vil setningen være select kilometersats som verdi fra systemdata. Jeg kan gi et alias. Så nå vil kilometersats også hete verdi. Og derfor kan jeg skrive verdi her. Men vi kan se om denne virker. Men vi kan kanskje gå tilbake til der vi var. Vi kan save den. Den her global
Da fikk vi lært litt om moduler også. Og den skal vi der. Vi har på med å registrere utgift, gjorde ikke vi? Så håper ikke jeg har forsvant den der. Se her. Det var load. Vi var den sin event. Hens systemdata kilometersats. Og så vet vi at det var en string, så vi må doble den, konvertere til double. Der kommer det til å fungere. Vi kan ta en debug. Gå som en drøm. Da går vi inn i den, og så sier vi kjøring. Ja, jeg glemte å fjerne den gamle satsen. Da skal vi se. Da går den inn i systemdata. Feltet nå ligger kilometersats. Stringer vi select kilometersats som verdi på systemdata. Verdi er 4,1. Og nå er tekstsats 4,1. Så den fungerte. Jeg skal bare ta vekk. Nei, det gjorde vel. Ja. Greit, men da funker den. Og da har vi tatt vekk det den svakheten det var i det gamle programmet. Ok, så det her programmet her registrerer vi utgifter. Og det er nøyaktig sånn som i vårt virkelige system. Vi kan også registrere inntekter. Og det laget vi her, et helt likt skjema. Det eneste forskjellet er at her får du bare post 3000 og 3100, de som er inntekt postene våre. Og vi har bare inntekter gjennom boksalg, så derfor er det bare de vi to vi har her. Så her har vi tjent 123 kroner dagsinntekt. Denne er jo ikke sånn som i virkeligheten, for i virkeligheten så har vi leveringer, og på grunnlag av leveringer så lager vi en faktura, og på grunnlag av faktura så får vi en inntekt som vi så legger inn i systemet. Men det skal vi se litt på senere i dag. Yes. Da er den i boks. Så har vi rapportregnskap. Men den kjører jeg via et skjemaregnskap. Fordi at jeg må velge hvilket regnskapsår jeg skal ha. Noe av de utgiftene vi har lagt inn, har vi bare lagt inn 2014. Så jeg må legge inn noen 2013 år, og da jukser jeg. Jeg gidder ikke å legge det rett inn her. Jeg er sure, yes. 3, 3, 3. Så nå har jeg lagt inn noen 2013 verdier også, og så kan vi da få lov å velge hvilken av de her vi skal ha. Og så var det litt lite verdier. Jeg tror jeg, skal vi se, jeg kan kopiere noen. Sånn er det vi lager data, vet du, vi bare kopierer. Det er masse verdier. Så begynner det å se ut som noe. Nei. Sett opp regnskap 2014. Vent litt. Ja, nå har jeg lagt inn 2013 nå, så jeg må starte den på nytt igjen. Nå burde det være to årstall der, ja. Og her får vi flott regnskap. Her er altså starteren med, her ser du hvor problem, der ser vi klar, vi får litt. Her ser du problem med den nye aksessen, jeg bruker jo halve skjermen til sånn dill. Jeg kan kanskje gjøre den litt større denne. Det kan hende hvis du tar den pila opp ved spørsmålstemmen, at du tar det ved siden av. Den pila som er ved siden av. Den kanskje, ja. Ja, det er, ja. Ha. Så veldig ulempt med det, da har ikke du tilgang til menyen lenger. Men. Nei, jeg likte det den gamle, men det er fordi at jeg sikkert er vant til den. Her har vi regnskap 2014, pen overskrift. Skattnummer 3000, salgsinntekter med avgift. Her er alle inntektene våre. Og så har vi summert den summen der. Og vi har summert momsen.
Neste post, vi skal se på hva vi lager denne her. Salgsinntekter avgiftsfri. Det er der som vi selger uten moms. Altså sånn som det med bøker, som sagt. Hvis vi selger bøker til en privatperson eller til et firma, så er det ingen moms. Selger du bøker til en bokhandel som skal videre sende boken, så legger vi på moms, men bokhandleren trekker ifra momsen. Så mens de fleste betaler moms til staten, så vil en bokhandler få moms fra staten. For de har betalt masse moms til forlagene, men de legger ikke på moms til kunden, for det er bøker momsfritt. Så Artdal og de andre får tilbake store beløp hvert år på det de har tatt inn i moms. Så de kommer ut negativt, eller positivt som man ser det. Sånn at her er det ingen merverdi på den posten. Så har vi varekostnad, 4005. Det er trykking hos oss. Og så neste side, page 1 av 3. Alt det der ordner dette her hvis vi basic rapportsystemet får. Og jeg kan gjøre det der. Neste side, pakking, sum pakking, kontorutgifter, 1390, momsen der, ser ut til å stemme 25%. Bilkostnader, 5000 kroner, ingen moms. Og siste side, så har vi fått reisekostnader, kommer her, og summen, og så totalsummen, kommer nederst. Hva gjør vi det her? Vi går inn i design, og så ser vi hva vi lager en rapport. Dette her er kanskje den største fordelen med bruker Access, at du får sånne rapporter ut veldig enkelt. Det er masse programmering som ligger bak her, men vi slipper å gjøre det. Nå er jeg litt forvirret, det er fordi at denne her 2010 er en helt annen måte å bygge opp rapporter på enn den gamle bruker, men det fungerer det her, og jeg fikk noe til da. Her har vi report header. Den kan du ta vekk hvis du vil, men som oftest vil sånne rapporter ha en header. Du kommer en av den, og en report footer. Uansett hvor mange sider rapporten har. Så har vi page header, og den har jeg ikke brukt. Jeg kunne fjernet den, men altså, når jeg laget den blank eller så tom, så kommer den ikke med. Det du kanskje kunne gjort da, var å gjenta overskriftene på hver side. Hva som er netto og hva som er moms. Så du kunne lagt det inn her. For eksempel, hvis vi ville gjøre det, så denne kommer jo for hver skattetype, men det kunne hende at vi heller skal legge den opp hit, for da kommer den på hver side, for det kan jo hende, for eksempel, hvis du har masse inntekter, at det går over veldig mange sider, og da kanskje vite hvilken kolonne som er hvilken. Så nå har jeg flyttet overskriften opp dit i page header. Så har vi skattenummer header, og den der, den får du på hvert forskjellig skattenummer. Og der får du nummeret og skattetypen som vi så. Så nå grupperer Access det her på dette nummeret. Og så har vi detaljene. Den kommer da for hvert skattenummer, får du dato, utgiftstype, netto, moms. Så har skattenummer en footer, altså en fot, og der tar vi sum netto. Og når jeg skriver sum netto der, så får jeg regnet ut summen av den kolonnen over. Veldig enkelt. Sum MVA. Så du bare skriver det inn i feltet her. Hvor properties. Jeg skriver bare control source er sum netto. Veldig enkelt. Så det feltet der skal være sum av netto, det skal være sum av MVA. Og så skriver jeg i page footer her, så skriver jeg bare går opp hit, og så går jeg inn i, skal vi se, hva var det jeg gjorde i database, tools, design, jeg husker ikke hvor jeg var henne. Ja, så
ta vekk delete den. Hva gjorde jeg for å få med den? Jeg trykte page number her. Page N of M høres fint ut for meg. Jeg vil ha det i bottom of page. Og så kan jeg alignment center OK. Veldig enkelt. Og så i rapportfutteren på hele rapporten, da summerer jeg alle nettoene over og alle MVA-ene over. Og den, vent, jeg skal bare fikse de her. De kan nok ha litt større fonttyper. Så vi ser at det her er topp. Gjør de litt større. Sånn, høres flott ut. Og så kan de to her være feite. Font size, font weight. Bold. Ja, har du spørsmål? Ja, jeg lurer på den summen der. Er det inntekter minus utgifter? Nei, det er summen av på hvert post. Husk at inntekter er et eget sted, utgifter er et annet sted, så nå er det fordelt. Det skal vi se på et lite øyeblikk. Jeg skal bare sette på feil skrift på den også. Font weight, det er bold. Sånn. Da kan vi gå i view. Her ser du får du inntekter for min egen post, sånn post 3000. Dette er alt som er post 3000, summert opp inntekten der, 187.840. Det har vi i nettoinntekt, og det har vi fått inn i moms. Dette skal skattemyndigheten ha tilbake igjen. Her er avgiftsfri inntekt. Den er på 16.492. Og så dette er inntekter. Dette her derimot er bare kostnader. Så det er en inntekt, det er en utgift. Og så nå fikk jeg feil skrift på de. Og så her er altså report header. Dette er page header. Sant? Dette er headeren på et skattenummer. Dette er headeren, futteren på et skattenummer her, med summer. Dette er ny header på et skattenummer. Og her kommer en ny futter. Og ja, vi valgte, skal vi se den der regnskap. Jeg synes det var litt lange sider her. Page 1 of 1. Vi gjorde ikke han i sted. Ser ut som det er dårlig butikk det der, da, men... Nei, vi har tjent... Skal vi se... Nei, ja! Denne grand total der, den er veldig tåpelig. Hvorfor det? Var det kanskje det du tenkte på? Ja, jeg så ut som det var kostnadene og... Ja. Nei, den grand total der, den må vi bare ta vekk. Hvorfor det? For han summerer både inntekter og utgifter i samme suppe. Gjør det, ja. Så de der og den må vi ta vekk. Det er ingen vits for oss. Altså det vi kunne selvfølgelig gjøre var jo at inntektene være negativ og utgiftene være positiv. Altså inntektene positiv og utgiftene negativ. Da hadde vi fått et skikkelig regnskap. Vi kunne gjøre det da. Skal vi se, da kan vi ta en undo på de to tingene jeg gjorde der. Og så... men jeg forstår hvorfor jeg fikk sånne rare sider da. Det forstår ikke helt. Jeg har nå ikke... Skal vi se... File... Nei, det var ikke noe page. Det blir litt forvirret her fordi at... jeg har ikke det samme systemet. Page setup, finnes det noe sånn? Range. Format, kanskje da. Uff, jeg går og leter rundt etter de her tingene. Nei, jeg bare synes siden ble for stor. Så hvor får jeg fortelle hva som er sideformat? Page setup, der har vi den. Portrait. Den. A4 Portrait
Men vet du, vi skal fikse den der. Da skriver vi at den, vi ser her har vi netto properties. Den er netto, ja. Greit. Og den er MVA. Ja. Altså, skulle vi gjort det her rett, da, så måtte vi ha, hvis vi bare saver den, vi, nei, nå låste det for mye, vi måtte ha fikset det her, da. Utgifter. Vi måtte ha alt som var utgifter hadde som negativt, og det andre som positivt. Ja. Hvordan kommer du å summere alle inntekter og utgifter, og så trekker sånn at du får en sum på overskudd? Det var det jeg tenkte. Det var det du tenkte, ja. Ja, men altså, vi har to programmer. Vi har et system som ordner skatteposter, og der gir vi blaffen i fortjeneste. Og det er ordnet akkurat som det programmet her, da. Det er for å fylle ut at dette her er næringsoppgave 1-skjema. Men vi kan jo lage et regnskapsprogram nå, da, hvis vi heller vil det. Den her skulle egentlig hete da rename skatteposter. Så det her er bare å finne ut skattepostene, inntekter og utgifter, så den har vi egentlig fikset. Sånn. Og så må vi huske å i regnskap her og åpne sånn. Da har vi fikset den. Skatteposter, og så skal vi lage en ny. Vi skal lage en ny sett av regnskap, og der skal du få det du vil ha. Så vi åpner en skatteposter for å fordele de utgiftene på forskjellige poster og inntektene. Den skal vi bruke til å fylle ut skjemaet. Det andre er et regnskap. Yes. Så det vi må lage nå, da, er et ny report som heter regnskap. Og da går vi på Create. Vi går på Report Design. Og her har vi den. Page header. Da fikk jeg kontroll, det fant jeg ut der, så jeg lærte noe i går. Regnskap legger jeg inn. Og så vil jeg ha store, fine bokstaver. Så vi sier den her skal være 20, for eksempel. Flott. Og så skriver vi for år. Og så må vi hente frem året. Og det er et felt som er omtrent så stort. Ta vekk ledeteksten. Ok, hvor finner vi året henne? Jo, vi finner det i det skjemaet som heter regnskap. Forms. Og det skjemaet der. Regnskap. Og jeg tror det heter tekst. Og. Den variabelen skal like tekst og fra skjemaet som heter regnskap. Vi henter det fra et annet skjema. Det der er jo også en fantastisk konstruksjon, så du kan plukke data fra masse skjemaer. Men forutsetningen er selvfølgelig at regnskapsskjemaet er oppe når vi kjører rapporten. Men vi starter jo rapporten fra regnskapsskjemaet. Og vi må kanskje ha samme format på den nå. Var det 20? Sånn. Da har vi kommet et stykke på vei. Og så skal vi summere inntekter og utgifter. Og da trenger vi page header.
Jeg vil gjerne ha en report her, jeg, for jeg vil at det regnskap for oss skal ikke stå på hver side. Skal vi se, hvor var det vi fant den henne? Da, vi ser, vi må søke. Report her, futter går i der. For jeg vil jo ikke ha det her på hver side. Jeg vil bare det her, bare nå, på selve rapporten. Da har vi fikset den. Page header, da skal vi ha overskrifter. Og det jeg skal ha på denne siden, jeg skal ha en dato. Jeg skal ha en utgiftstype. Dato var kanskje veldig lang. Utgiftstype kan jeg gjøre lang. Og så skal jeg ha netto. Så nå lager jeg en overskrift som kommer på hver side, siden den ligger i page-header-boksen. Og så skal jeg ha en moms, som heter MVA på fint norsk. Sånn. Og så må jeg ha feltene her i detail-sesjonen. Og da lager jeg et felt som heter... Så da kommer det en overskrift der som jeg tar vekk. Det feltet skal ha control source. Ingen variabler. Hvorfor det? Jo, jeg må koble denne rapporten min til en tabell. Jeg kobler den til utgifter. Så nå er rapporten koblet til utgifter, men det er akkurat det jeg ville. Der, nå finner jeg dato her. Og så tar jeg bare Ctrl-CV, billig måte å gjøre på, og så skal jeg ha det feltet der, det skal ikke være dato, det skal være utgiftstype. Og så har jeg ikke beløp, jeg har beløpen ikke netto MBA. Hva gjør jeg da? Jo, jeg lager et felt, og så sier jeg at dette her er beløp. Og så gjør jeg det feltet usynlig, og så gjemmer det bare oppi her for eksempel. Det er et usynlig felt. Og så lager jeg to nye felt. Vi tar bare en kopi av det feltet her. Og det feltet skal hete netto. Og ikke ha noen kontrollvariabel. Det skal være ubundet variabel. Dette er min egen variabel. Men jeg vil kalle den noe. Jeg vil kalle den tekstnetto, for den skal jeg regne ut automatisk. Og så vil jeg gjøre akkurat det samme med momsen. Og så skal jeg forklare etterpå hva jeg egentlig gjør her nå. Dette feltet her, det er koblet til datofeltet i tabell. Sånn, tabellutgifter er koblet til regnskap. I tabellutgifter finnes et datofelt. Datoen hentes fra det feltet. Utgiftstype hentet fra feltet utgiftstype i tabellen. Beløp hentes også. Og jeg kan kalle den her tekstbeløp. Netto og MBA blir ikke fylt ut. For de er ubundet felt, ikke bundet noen tabell. Men, når jeg går inn på detail, tar jeg vent. Og en format for eksempel. Når de formaterer det her, så sier jeg at... vent, hadde vi netto i... Vi hadde vel netto i skjemaet vårt, og forresten skal vi se. Hadde vi data... Ja, vi har netto MBA, så nå var jeg litt feil som sa beløp. Jeg vil at den skal være netto. Den der. Tekst. Tekst N kaller jeg den.
Og så lager jeg tilsvarende, for jeg har jo allerede regnet ut det, jeg trenger ikke regne ut det en gang til, selvfølgelig. Og den skal hete MBA. Der, de var jo allerede regnet ut. Og det feltet der heter altså tekst N, og det kaller jeg for tekst N. Sånn. Men så vil jeg regne ut de to der. Og hvorfor vil jeg regne det ut selv? Jo, utgiftstype. Har vi skattenummer også her? Det er det jeg veldig lyst til å ha. Åja, nå har jeg gjort en liten tabbe. Jeg vil ha skattenummer. Hvor er det henne? Det er i Q-regnskap. Der slo vi sammen det her. Da har vi skattenummer alle sammen. I utgifter så har ikke jeg skattenummer. Altså så vil jeg koble dette skjemaet her ikke til utgifter, men til Q-regnskap. Og da får jeg også et skattenummer. Og det er det jeg vil ha, det ligger der, for det blir viktig for meg. Skal jeg vise deg? Nei, trenger jeg egentlig ikke det. Så det er også et sånt usynlig verdi. Da må jeg på den eventen her, så må jeg si if skattenummer. Ja, hva heter feltet? Jeg må gi det et navn. Tekst skattenummer. Så nå har jeg et felt som heter tekst N, det er netto, tekst M som er moms. Jeg har et felt tekst skattenummer. Og så sier jeg her if tekst skattenummer er lik 3100 eller er lik 3000. Hva var det? Det var inntektene. Da ser jeg, da er tekstnetto heter lik tekst N. Tekst N med A er lik tekst M. Hvis ikke, da er det en utgift, og da skal de være negativ. Og alt det her vi sluppet hadde vi lagt inn utgifter negativt før. Men det her blir gjort for hver eneste linje. Hvis skattenummer er en inntektsnummer, så legges det inn positivt, ellers legges det inn negativt i de to feltene her. Så jeg bruker bare disse feltene her for å fylle inn din, de her. Da vet du begynner det her å nærme seg. Vi trenger ikke så... Skal vi se... Da, page-footer, der skal vi ha summene. Så jeg lager et nytt felt her. Uten ledetekst. Og hva skal den være? Jo, den skal være lik sum netto. Egentlig er det vel tekstnettofeltet heter. Og den her skal være tekst MBA. Og så lager de være feit skrift, så vi skal se de klart og tydelig. Bortsett fra, jeg skal ikke ha dem på page-footer. Jeg skal ha dem på report-footer, selvfølgelig. For det er helt nederst i rapporten, da skal vi regne ut summene. I page-footer så kan vi putte inn page-numbers. Sånn som vi gjorde i sted.
Da kan vi save det her. Hvor er det da? Den skal hette regnskap. Da har vi en skattepost. Sånn. Så er vi tilbake i skjemaet her. Ja, vi kan lukke den. Vi er i år 2014. Ok, da fikk vi skattepostene. De virket faktisk det. Og så får vi beskjed om at han vil ha en høyt av tekst netto. Og tekst den vil ha, så der har vi gjort en feil. The expression is typed incorrectly, it's too complex, debug. Ok. Så han likte ikke den. Ja, jeg fikk at du gjort noe rot. Den fungerte. Bare kjøre debuggingsmodus. Å ja, jeg vet hva som får han på. Yes. Ja da, vi fikk jo slags regnskap her da. Boksalg er positivt. Alle de her. Og så får vi alle utgiftene våre er negative. Og så nå får du en, ja, som du sier, det er ganske dårlig business det her da. Vi har solgt for 45 000, og så har vi masse mer utgifter, så vi har tapt 114 000 på det her. Ergo fikk vi på den, ja. Den må vi fikse. Det kommer litt hylt etter bult da. Ja, vi sjekker litt det der feil. Vi går inn i debuggingsmodet her. Hvorfor fikk jeg feil på den? Da sa jeg altså at feltet her forms regnskap tek. Men det tror ikke jeg noe å si. Ja, CMB også selvfølgelig. Ja. Det var bedre. Da har vi fikset den. Supert. Så fikk vi noe problem her. Fikk ikke vi det? Tekst netto, tekst MDA. Tekst N, tekst N, skattepost. Søk å save den, så ser vi om det går bra neste gang nå da. Nei, vi har den teksten netto, hvorfor det? Ja, vi kan hjelpe litt, det er en liten forbedring vi skal gjøre i hvert fall. Vi skal, i stedet for å få begge rapporten med samme knapp, så har vi en for hver. Det var lura, sant? Tar vi en event på den, klikk event der, og den skal gjøre kan jo bare kopiere det inn hit da. Det er ikke helt bra. Vi kunne lagt en egen funksjon der, men det får vi gjøre etterpå. Og da vi ser, jeg glemte å gi navn på den der.
skal hete. Det var bedre. Tekst skatteposter. Bare for å fikse, for jeg glemte å gi navn. Og da skal den ha bare skatteposter, og ikke den. Og den skal bare ha regnskap. Sånn, da har vi mer kontroll med hva vi gjør. Det var lurt. Den funker. Den her funker altså ikke. Han vil ha denne teksten netto, og jeg vet ikke hvorfor det. Ok. Vi tar design view. Det er tekst netto og tekst. Jeg skal jo ikke be om vi skal se. Nei. Det her synes jeg var tungvint, for jeg får ikke se hva jeg har lagt inn før. Men jeg har ikke noen gruppering. Vi kan i hvert fall sortere, i hvert fall. Vi kan sortere på skattenummer. Det er i hvert fall greit, så vi får inntektene først. Men hvorfor vil jeg be om tekst netto? Er det den? Jeg redder den her han ikke liker, at jeg må ha et datafelt her. Problemet er at jeg kan summere opp netto og moms, men de er jo uten fortegn. Ok, da får vi ta vekk den. Det er sikkert de han ikke vil ha. Den her får vi kalle tekst total netto. Og den heter tekst total MBA, og så tar vi vekk data på den. Da tror jeg at det går bra. Ja, vi fikk ikke noe mas, men vi får ikke summene heller. Fryktelig dumt. Fikk jeg sortert det her nå? Inntekter først? Ja. Mitt problem. Vi kunne jo for det første, hadde det vært greit å få summert hver post da nå da. Så vi kan, hvis vi går inn i sorting and grouping, add a group, skattenummer. Greit. Da legger vi på skattenummer her. Akkurat som i sted. Den properties skal være skattenummer. Og så kan vi ha et felt ved siden av her med skattetype. For nå fordeler jeg det, slik at vi i hvert fall får summert inntektene først. Det er egentlig det samme som i sted, men nå skal vi også summere slutsummen. Skattetype, greit. Det får vi for hver forskjellig nummer. Og så more. Gru på en skattenummer for en smålest du lar det greit vid nå forsøker jeg å bruke disse her total. Vid the footer section, ha. Med dato total, nei. Vi skal ha netto total. Og så skal vi
Det er nett... Kan fjerne i den da. Ups. Hjelp. Jeg har summert datoer da, men det er bare min sak. Show subtle link refitter. Vi försöker det här nu då. Nu kan jag få iväg den datoren. Och jag gör sån ja. Ha. Vad är det så värst? Netto MBA total. Där ja, där la han det in, vet du. Vi gjør det litt større her. Sum MBA. Så det har han gjort automatisk for oss. Ha, sum netto. Sånn. Så da har vi fått sum av hver post. Men dette kommer ikke til å fungere, sant? For her summerer han de positive verdiene. Vi har ikke fått fortegn. Så det vi må gjøre, vi må ordne den selv. Og den heter altså tekst total netto. Så vi må inn i den her detailen. Altså mitt problem er at inntekter i og utgifter i utgangspunktet er positive alle sammen. Og det er ikke noe feil, det er sånn vi egentlig lager et regnskapssystem. Alle poster summerer så positivt, og så bare trekker vi fra til slutt. Inntekter ses da som positivt og negativt. Så her endrer jeg først fortegnet i rapporten. Men vi kan også regne ut summen her. Sant? Det vi kan regne ut er at totalsummen, den er totalsummen pluss tekstnetto. Og så er det samme for moms. Så vi bare regner den ut direkte her. Som en variabel. Yes. Og så bør vi kanskje sette de til null når den åpner. Egentlig unødvendig, men vi er pent og pyntelig. Ja, vet du. Ikke gjort noen feil. Vi saver. Yes. Og da kan vi gå tilbake og forsøke igjen. Sett opp regnskap for 2014. Ups. Det er fordi at han ikke er åpent enda vel. Der. Da fikk vi til virke. Da får vi salgsinntekter. 187.000, 46.000 i moms. Vi kan se litt pynte på denne her. Det er litt sånn ujevnt nedover. De her burde kanskje vært høyere justert. Skal vi gjøre det? Det er ikke det. Det er den. Den og den. Format text align. Right. Ja, vi må begynne på nytt igjen da. Sånn, så ser det litt mer pyntelig ut. Så nå har vi summert salgsinntekter positivt. Avgiftsfrie salgsinntekter, 16.000 positiv. Trykking, kommer vi her. Vi har gjort om de verdiene. Vi viser bare de verdiene vi har fikset på. Vi har gjort om negativt. Og så må vi ta neste side. Men de blir summert opp positiv. Hvorfor det? Jo, for det er ikke det feltet her vi summerer. Det er det inngående feltet vi summerer. Bilkostnader tilsvarende. Og så kommer vi helt til siste siden. Og den
virker ikke. Hvorfor fikk ikke vi den summert? Hvorfor er det page 3 av 3? Ja, så vi klarte ikke å summere den. Altså vi har fått den. Skal vi se. Vi er helt på slutten her. Tekst total netto. Hvorfor klarte ikke jeg å summere den opp? Den er visible, yes. Men det hefter ikke. Jeg må sette på en sånn for å se hva som skjer. Ja, vi må starte fra den her. Åja. Jeg får vel en feil her. For den er null, ja. Ok. Vi fikser det her. Vi skal gå på regnskap. Altså det som er problemet. Jeg forsøker å summere disse her. Jeg skal ikke på den, vet du. Jeg skal på reports regnskap. Ja, det som er problemet her, jeg forsøker å summere disse verdiene her, og så sier han, jeg får ikke lov, de er null, og da vil han ikke summere. Så vi fikser det her, vi lager bare to verdier her, NS-dobbel. Ja, jeg har ikke noe å si selvfølgelig, men... Ja, det er vel sånn det skulle gått i første omgang. Jeg forsøker jo en kjapp en egg. Sånn, og så når vi åpner rapporten, så setter jeg den verdien n til 0, og så setter jeg m til 0, og så sier jeg at, de her husker jeg bare, kontroll C, og så sier jeg at n netto er lik netto, og moms er lik moms, og så må jeg tilbake til skatt, nummer futter, nei da jeg skal enda lenger ned report futter, ta en event der og en format ha. Kom igjen der vi er, og da så sier jeg at tekst total netto er lik n, da virker alt sammen, og den er lik n, det var bare det at jeg har ikke tilgang til de der verdiene før jeg kommer hit, da virker alt. Altså, det problemet mitt var som sagt at jeg må omgjøre disse positive verdiene til negative verdier. Så han sparte deg masse trøbbel da, hvis han hadde lagt inn negative verdier? I første omgang, ja. Men det er ikke den måten det vanligvis gjøres på, altså. Fordi at du legger inn det under poster da, og inntektspost, den summerer du opp. Men jeg har det som er litt ulempe nå, det ser ikke så helt pent ut når vi kjører det her da. Så jeg tar en debug bare for å vise at jeg har kjørt noen feil. Og nå får du sånn en grand total. 36.000 påstander vi har tapt. Hvorfor de to like? Pops. Det er lett å gjøre feil. Det er viktig å teste. Detail. N er lik N pluss tekst netto. Tekst.
Men det er jo kopiere, vet du. Vet du hva jeg vil? Jeg vil ikke gjøre det her. Det er jo ikke så fint, altså bare for å vise, jeg liker ikke denne form for utskrift jeg har laget, om jeg skal kritisere meg selv. Her eksempel, det her er greit, men her får du masse negative verdier, som da summeres opp til en positiv verdi. Nei, det her er ikke pent. Vi fikser det der. Og det vi gjør, er at vi forenkler. Vi deleter de to der. Og så tar vi nettoen og legger her, akkurat som skal være, den er positiv som før. Og så tar vi momsen. Ja, det blir en lang pause etterpå. Jeg tror vi bare fortsetter, og så gir vi oss kvart på henne og sånt. Netto MVA. De to skal være synlige. Sånn. Så regner vi positivt akkurat som vi har gjort hele veien. Bortsett fra at vi sier her den går inn der og den går inn der. Og da regner vi negativt. Om MBA-en går inn der, som positivt, og den går inn der, som negativt. Så tar vi vekt i det. Så det eneste stedet vi regner med det der, er på slutten. Og den heter vel tekst N, den der. Og den heter tekst M, tekst N og tekst. Da har vi noe som ser litt mer tilforlatelig ut. Sett opp regnskap. Ingen feil, her får vi det. Inntektene summeres til 187.000. Momsen til 46.000. Avgiftsfri inntekt, den er bare på 16.000. Vi har varekostnad her. På summeres opp til 211.000, vi har trykt for litt masse penger her altså, og 52.000 i moms. Så alle summene blir positive nedover, men totalsummen her er da regnet ut fornuftig. Hvorfor transport? Altså det der betyr at feltet er fullt, men vi ser at vi har litt problem med decimalene her. Så må vi fikse det også. Men det er rart at det bare kom på den. Men altså netto MBA, den, format, fixed, to decimaler. Da kan vi save den på nytt igjen, gå bak hit, sette opp regnskap på nytt. Og da skal vi få vekk disse her. Bortsett fra den fikk ikke to decimaler, men den er blitt grei nå. Og ja, bare glemte jeg de siste der. De to her. Fikk to decimaler, sier jeg. Nei, det var ikke, nei, det var ikke den. Det var de her. De er ikke blitt fikst to decimaler. Da er vi enige. Fikst to decimaler. Da har vi et system. Så var det litt sånn justering her. Så de kom ikke helt under vannet, disse summene. De her var også litt sånn skjeve. Her har du en, noe heter line, som du kan bruke for å få de, så veldig greit når du har mange felt, for å få de under vannet. Da vet du, har vi fått et pent skjema. Der. Boksalg. Det er jo kjentlige penger da.
men vi har trykt for litt for mange penger. Karl, ja. Det viser to år i stedet for 2014, ikke sant? 2013, ja. Kan jeg verden av den for lov komme med? Det var et godt spørsmål. 2014. Så det skulle vise bare... Ja. Ok. Sett opp grei. Skal vi se, hvor la vi inn det? Q-regnskap. Forms, regnskap, ja, vi vil ha et dato til vi, så skriver vi, yeah. Eller, det var kanskje bedre å skrive sånn. Sette på en begrensning der. At vi skal ha året skal være det året som vi har valgt. Ok, se om det virker nå da. Da fikk vi en feil. Fikk vi feil, vi fikk. Når du kjører den spør en gang. Vi kjører jo spørringen nå, og nå er formsregnskap tilgjengelig. Så det jeg forsøkte å gjøre her da, det var også å legge inn begrensningen her. Han likte ikke den. Nei vel, delete den. Da er det en annen måte å gjøre det, legge det inn på. Der. Filter, year, dato, alik, og CMBO. Så jeg setter på en begrensning her. Hvor var den andre her nå? Jeg sier at det her er altså, vi kom til where condition. Betingelsen er at år dato er lik det årstall vi oppga. Da. Og summene ser helt tilforlatelig ut. Men vi har altså tapt penger på denne businessen. Så godt du fulgte med. Det er lett å gjøre feil, altså. Vi glemte nok det der i forhold til sist, altså. Jeg vet ikke hvorfor jeg ikke fikk lov å legge inn i queryen, den begrensningen. Men sannsynligvis får du problemer at du får to betingelser, da. En den for den automatiske greien, og en for den andre betingelsen. Men det har ikke vært noe vanskelig å legge inn den betingelsen i denne der setning der vi hentet 5%. Men det var like greit å legge det frem i rapportene. Så nå vil rapportene bruke denne her Q-regnskap med den begrensningen at årstallet skal stemme.
det er vel ingen vits å ta, vil dere ha kvarterpause og kvarter til, eller skal vi bare fortsette et kvarter til? Ja, jeg tror vi gjør det. Den her skal jeg legge ut, og alt sammen. Og så tenkte jeg så vise dere litt hvordan det her ser ut i virkeligheten. Og som sagt, det er ikke så veldig forskjellig fra det vi har løst nå. Det er omtrent samme greier. Så ikke jeg data 2. Yes. Ligner på saken. Her har vi og så flytter han rundt om de på her. Det er fryktelig rart, det er sånn, men det er en sånn teil i Windows at den tilpasser skrivebordet til skjermen, og så blir alt flyttet på. Her er Turbo-forlaget sitt system. Det vi har her da, det er at vi har levering. Det er det viktige her. Dette er noe med sånn dille, bare for å innlegge inn forhandlere, og så kan vi ha noe fremskutt lager og masse annet sånt tull. Det var litt aktuelt for oss når vi hadde en bok i Trondheim. Nei, i Molde så ringte de og sa vi må ha 4 kasser, så kjørte vi bort med 4 kasser. Men når de ringte for Ålesund så sa vi må ha 4 kasser, så var det et stykke å reise til Ålesund. Så det vi gjorde da var at vi sa, ok, dere bestiller 2 kasser bøker. Her er de. Og så kommer dere sikkert til å bestille i neste uke 2 kasser til. De legger vi bak på lageret deres. Og så når dere bestiller de, så går dere ut dit og henter det. Så vi har et sånt fremskutt lager. Altså de slapp å bli fakturert for det før de hentet det da. Det sparte oss for litt kjøring. Så lagde vi et system på det. Men det vi er ute etter her, her skal vi for eksempel levere til, det her er alle de bokhandlene i landet vi har levert til, og firma og andre ting. Altså det tror jeg nesten, det er stort sett komplett altså. Det er ikke en bokhandel vi ikke har levert bøker til. Men la oss nå levere til noen lokalt da, Arkdal. De skal ha Turbok Romsdal, 20 bøker, prisen 165 kroner per bok. 3300. Og så har ARK alltid et bestillingsnummer. Sånn. Ny levering. Da har vi lagt inn her at ARK har fått i bøkene. Og her ligger de siste leveringene til ARK. Og her, sant, nå leverte vi 20 bøker i dag. De fikk 20 bøker den 18.7. Og her er andre leveringer vi har hatt i det siste. Det her er riktige data. Så her ligger altså alle siste leveringene våre, og det er veldig greit for å sjekke, har jeg virkelig registrert den? Det ligger alt sammen her. Og her er de siste til Dals bokhandel. Greit. Så nå har vi levert, og det her legges inn i en tabell som heter leveringer. Alt vi har levert. Bøker, pris og det hele. Så skal vi se på regnskap. Der har vi masse. Vis utestående, ikke fakturerte bøker, fakturering og så videre. Men det som er interessant for oss, det er at jeg kan legge inn et årstall her. Og så sier jeg beregn skatteposter. Jeg kan også sjekke, jeg kan fra dato til dato, jeg kan se på utgiftstyp og sånne ting. Det er litt greit, men stort sett så det, lager vi årstall, og det her er identisk med det vi har laget nå. Og da får jeg opp en tabell som er akkurat sånn som vi gjorde. Bortsett fra at vi har litt mer inntekter og litt mindre utgifter. Så det går egentlig opp da. Her for eksempel har vi betalt 160 000 til trykkeriet. 28 000 for et hefte, 113 000 for å trykke boken, og så har vi en sånn reklamefolder på 16 000.
så har vi fraktfirma som vi betaler for frakt, leie, lokaler, kontorutgifter og så videre. Bilkostnader, kjøring, reisekostnader, salgs- og reklamekostnad, annonser i adressavisen på 14 000, og forsikring. Så det er det. Det er skattepostene. Så denne vi laget, denne her er helt identisk. Ingen forskjell. Og den bruker vi når vi skal gjøre selvangivelse. Da kjører vi den kjøringen her, så tar vi de postene her, flytter herfra og inn i det næringsoppgave 1, det skjemaet jeg viste dere. Men så har vi nå sett en regnskapsoversikt. Og den gjør det også det vi laget nå. Den summerer inntekter og utgifter. Inntekter. Utgift. Og så kommer vi, akkurat som vi gjorde, kommer med en sum til slutt. Og her er det inngående totalt, utgående det der, det er netto, inngående moms, utgående moms her. Så det her betyr at vi må betale, dette året her betalte vi 84.957 i moms tilbake til staten. For vi har fått inn 147.000 og betalt ut 87.000. Og dette her er igjen identisk med det vi laget. Så vi har jo egentlig med det som vi, de tingene vi laget, egentlig et komplett regnskapssystem. Det vi ikke har sett på, det er fakturering. Og vi har et veldig komplett fakturasystem, for vi godtar at noen forhandler på kommisjonen, altså de har fått bøker som ikke skal faktureres før de har solgt dem. Det er veldig komplisert. Vi har egentlig gått vekk fra det nå, men systemet blir veldig komplekst av den grunn. Men når vi skal lage en faktura, så går vi til fakturering, og her kan vi fakturere en forhandler, vi kan fakturere alle. Jeg bare trykker der, og så gir han et forslag for hvem som skal faktureres. Jeg må nesten begynne å fakturere nå, sier jeg. Det er de som systemet mener besender fakturer til heimindustrien, det er ute på Misund. De fakturerer vi aldri, det vil si de får bøker, og så fører de et regnskap på slutten av året og sender penger til oss. Og sender de oss 10.000, så fakturerer vi oss selv for 10.000 og hiver fakturen. Men vi sender ikke fakturer til dem, de er aldri foreslått. Nomaden er en sånn nettbokhandler eller en butikkbokhandler, Oslo, Romstad, Libris og så videre. Sporten. Sulaposten, de har bøker på kommisjonen, så de fakturerer ikke vi. Tanum, Flesland. Ålesund og Sunnmøre Turistforening, de har også bøker på kommisjon. Det vil si, de betaler ikke før de bestiller på nytt. Da betaler de på den forrige bestillingen, sant? Så slipper de ha en utgift på oss. Men stort sett har vi gått vekk fra det da. Og hvis jeg skal trykke her, så skriver han i faktura. Så lager han en automatisk faktura som ser sånn ut. Jeg kan lage den litt større så vi ser hva. Hvorfor ikke lov å lage den større da? Shit. Ja, den er laget for litt mindre skjerm. Men det er altså faktura, Turbok Ålesund, bare 200 kroner med moms 250 kroner. Og når jeg trykker OK her, nei, nå kan jeg printe den, sånn bare det gjør jeg. Print. Og så helst skulle jeg printe da til en PDF-fil. Og så når jeg trykker den, så gir han kjeft for ikke å lage filen. Og poenget er at det han gjør nå, at han sender den fakturaen som vedlegg til en mail automatisk. Men i og med at det ikke er mailsystem på denne maskinen her, og heller ikke PDF-printere. Men da ser printeren ut som en PDF, lager den i folder, så genererer han mail og sier faktura vedlagt til den adressen til bokhandelen, og så legger jeg ved den fakturaen som et vedlegg. Så det går automatisk. Og det er fordelen. Før satte jeg opp, skrev ut fakturer på papir og puttet i konvolutt, tok lang tid. Nå sender jeg 100 fakturer på 2 minutter. Går automatisk. Det eneste at jeg
jeg velger å ta opp hver enkelt faktura, og så ta opp hver enkelt faktura, og så sjekker at den ser fornuftig ut før jeg sender den. Så jeg kan si det vi har laget, det er regnskapssystemet, vi har laget skattepostsystemet, men vi har ikke laget fakturasystemet. Så jeg tenkte kanskje vi skulle se litt på i morgen. Og bare for å si hva vi har tenkt å gjøre da. Så dere kan jo studere det her i Lønnum, og så ser dere at det blir litt sånn fikling frem og tilbake. Og det er litt fordi at det er ikke alt som vi tror virker, men ideen er å ha feilkontroll, sjekke, finne feil, og så passe på å legge det inn. Så du må teste på ganske gode data da. Så testingen blir en relativt viktig del. Nå vil jeg si at når jeg programmerer, så har jeg litt mer plan av og til, men for eksempel sånn som det der med at vi ikke tok med dato, den hadde vi med i utgangspunktet, men så er jo ramlet ut i et en annen versjon. Men faktura, for å ordne det så må vi se på leveringer, sant? Hvis vi skal bruke dette forlagets eksempel. Og da har vi produkt, vi har antall, og vi har levert til en kunde. Så vi må ha en annen tabell over produkter med pris. Antall må vi oppgi. Kunden må vi velge. Og det her går inn da i noe som heter leveringer. Sånn? Og da har vi fått levert bøker til bokhandel. Og så skal vi ta faktura. Og det blir da en rapport. Sånn? Og hente data fra leveringer. Pluss data om kunden fra en eller annen kundetabell. Sånn? Da har vi alle kundene våre, navn på kunden, e-postadressen deres og andre ting. Så en faktura er å ta utgangspunkt i den, hente frem kundetabellen, og så skriver en faktura. Og fakturaen er selvfølgelig en rapport, på samme måte som den regnskapssaken. Så hvis du ser på fakturaen i det systemet her, rapport, faktura, design, så ser han sånn ut. Turbo-forlaget, logo, navn, adresse, postnummer, poststed, det er til bokhandel, e-post, og det vi gjør, vi sender ikke e-post fakturaen til Arkdal, vi sender til Ark sentralt. Så nesten alle fakturer går enten til Ark sentralt eller Nordli Libris sentralt. Så faktura header, linjenummer 1, 2, 3, 4, 5, produkt, Turbok Molde, Turbok Ålesund. Deres bestillingsnummer, det er viktig, vi får ikke fem flate øre fra Ark-kjeden uten at vi har et bestillingsnummer, for der kontrollerer de at det er sendt en bestilling og at de har fått varene. Antall, pris, beløp, moms. Hvilken butikk er det? Så Ark-kjeden vil stå Arkdal her. Det er headeren, og her vil da verdiene ligge videre her. Og så har vi en footer, akkurat som vi laget sist, der vi summerer beløpene, oppgir totalsum inklusiv moms. Vi vil være takknemlige for å overføre bla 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 til vår konto, og så videre. Og så har vi en footer som sier alle opplysninger om vårt turbokforlag, sant? Organisasjonsnummer og sånne ting. Så vi har da en pageheader som vi ikke bruker. Vi har kundeheader, kortnavn, navn på kunden. Så vi får en side per kunde, det vi vil ha. Her har den på fakturaen, så får jeg fakturanummer her da, får dette fakturanummer. Og så en linje for hvert levering de har fått i perioden, og så sum nedover.
Og hvis vi skal se på en sånn ferdig faktura, så kan vi se på regnskap. Vi kan, skal vi se. Sånn ser fakturaen ut, altså. Her fikk jeg stor faktura. Tanu Flesland, Bergen Lufthavn, de har sin egen faktura, så jeg sender fakturaen til de, men det går altså automatisk. Og de har kjøpt 20 turbok for Sydenforeningen til 130 kroner stykke, 2006, MVA her, og det er Tanu Flesland, Bergen Lufthavn som er butikken, og så har vi summert opp totalsum, og bla bla bla, innen 14 dager, eller hva det står. Forfall det er 11.11.14, da bruker vi sånn date add, legger til 14 dager, og så står nederst og står våre data. Så det her er veldig enkelt å lage i Access. Hvis vi ser på en faktura til til Arkdal for eksempel, så ser vi at fakturaen går ikke til Arkdal, den går til arkfaktura@gyldendal.no. Det som er viktig er det bestillingsnummeret, sant? For det er det de gjenkjenner bestillingen på. Sammen er det med Nordli og Libris-butikkene, stort sett så fakturerer vi de sentralt. Dette bestillingsnummeret innførte ARK for 5-6 år siden, og da måtte jeg inn og endre programmet mitt og ta med det bestillingsnummeret, men det registrerer vi da i forbindelse med, vi skal se på leveringer, så ser vi at dere så at det registrerte, hvor er jeg nå? Den knappen, jeg har aldri brukt den knappen, virker ikke den knappen, det er litt vittig. Jeg har, det får komme til dette leveringsskjema, men jeg starter alltid leveringsskjema. Eller det virker kanskje, det var det oppe, så nå var det, ja. Derfor stod jeg problemet. Når vi leverer her, så legger vi inn bestillingsnummer. Og det er for ARK. Og Nordli Libris, notabene, der må vi ha et bestillingsnummer. Kan vi legge inn en kommentar så vi husker hva som har skjedd, for eksempel at vi sendte det i posten eller leverte personlig eller sånne ting. Det er ikke all verden å lage sånn, den første versjonen lagde i løpet av 2-3 kvelder, men så har vi selvfølgelig utvidet etter hvert med nye ting. Yes. Da tar vi dette med å lage faktura i morgen. Det blir også rapport i Access. Yes, og så skal jeg legge ut link til det her, sånn at dere finner det. Og da gir vi oss nå. Ja, vi har holdt på lenge nok. Det er et par små spørsmål. Skru av videoen her, så skal jeg bare sette den her ned i boksen.